Hei, jeg heter Markus René Nygaard, jeg kommer fra Rustanvik, og jeg spiller baritonsaksofon. Jeg har søkt meg inn i garden fordi jeg alltid har hatt interesse for musikk. Jeg har spilt i skolekorps i 11-12 år, og så har jeg også spilt en del i storband. Nå skal vi gå inn der inne, og jeg kan bruke de militære ordene, men jeg velger ikke å gjøre det. Vi skal gå inn på en kø. Der er det en kø. Ja. En kø der folk står en og en bak hverandre. Jeg er Arne Aarhus fra Karmøy. Jeg bestemte meg for å søke i musikktroppen, fordi det virket interessant, og jeg hadde ikke bestemt meg for hva jeg ville studere, så da tenkte jeg at det kanskje hadde vært lurt med litt disiplin. Jeg gleder meg veldig til å bli kjent med alle folkene, og bare spilt med andre på sitt eget nivå, og ture og sosiale. Og selvfølgelig gleder jeg oss veldig til Australia, tror jeg, også har jeg hørt rykter om. Ja. Det blir vel et av høydepunktene. Når vi kommer til antrekk, så skal man da kle seg ropert, som man sier i forsvaret. Du skal ikke ha fullt av hullete bukser, shorts, joggetøy, altså joggebukse og joggesko og sånne ting. Det er det som er ikke. Så mange her ville da fått om, som man sier. Mitt navn er løytnant Andreas Nore. Jeg begynte i musikktroppen i august, cirka en måned før den nye troppen kom inn. Den første tiden i musikktropp preges av mye venting, det er mye nytt, og det er en veldig bratt progresjonskurve, spesielt nå på grunn av oppdraget i Australia som kommer allerede i februar. Ja. Det jeg kanskje ser mest frem til ved å vite året her, det er å reise rundt i Norge og vise meg frem som gardist i Kongens klede. Og jeg gleder meg spesielt til konsertene vi skal ha i Oslo konserthus og reisene til Edinburgh og Australia. Det jeg ser mest frem til, det er konsertsesongen. Jeg gleder meg veldig til debutkonserten. Jeg gleder meg også veldig mye til nivået er høyt nok, slik at når vi går på drillbanen, så må vi gå av med en mestringsfølelse og da glede oss til neste oppdrag.